En liten gave, som takk for at du har vært så hjelpsom for Ungdomsavisa. Så det er en gave fra oss i Ungdomsavisa. Det var veldig hyggelig. Takk skal du ha. Og blomster også. Det var noe utrolig det. Takk skal du ha. Og takk skal dere ha, for ikke bare har jeg vært hyggelig med dere, men dere har jo vært forferdelig hyggelig å ha med å gjøre, med gode spørsmål og godt forberedt hele tiden. Så det har vært en fryd. Så dere er en pryd for skolene i Norge. Så de har lykke til på fredsveien, og kanskje det blir en fredsprisvinner hos noen av dere. Lykke til videre, alle sammen.